Ja, men det er jo liksom sånn, da vi spilte fotball og du takler ballen først, så var det jo lov å, da var det jo lov å fullføre, og så ble det aldri dømt noe. Men det er jo derfor det var, og det er det man har gått bort fra det der, at du kan jo ikke takle gjennom å være på ballen og så skremme livet av motspilleren. Han takler jo Martin rett ned, og dommeren fair enough ikke ser det, men hvis ikke de i varvogna ser det, så blir det litt, det blir for meg litt fransk arroganse. Å gå gjennom hele laget, det, altså jeg, alle gjorde en god jobb. Jeg synes Alex hadde Alex Krone den prestasjonen med en goal, så hadde det vært perfekt. Jeg synes Fredrik Aursnes kanskje får sitt gjennombrudd på et norsk landslag i dag. Overall så var det bunnsolid, altså som jeg sa til gutta i garderoben, at det, du sitter der med en forferdelig følelse da det blir 3-0, liksom, da vi har de to feite sjansene på 1-0 og kampen står og vipper, men det skjer jo noen gang. Vi har 6 store sjanser borte mot Spania, det er jo ikke helmørkt. Nei, det er jo ikke det, men resultatmessig blir det jo helmørkt, men det er en av de, at hadde Sørloth skårt der, så står jeg ved det, at det hadde vært en av de beste landskampene som hadde vært spilt på noe jord, altså, fordi at vi blir jo spilt lave noen ganger, og vi sliter jo i perioder som alle lag gjør, men samtidig så har vi en god mix med å tørre å holde i ballen, og det har vi gjort hele uka på trening, og derfor så spilte vi med den indre treeren der i dag, fordi at vi ville det, og vi fikk lange angrep, og da fikk vi spilt til oss sjanser, og så hadde vi jo et par tre giftige kontringer. Det eneste vi kanskje skal være skuffet over, at vi hadde så mange kornere, og skapte så lite, og der var de litt dårlig serve, og så var de rutinerte, for de la seg litt, og fikk noen billige frispark og sånn, så det er vel det vi kan si var misfornøyde. Og selvfølgelig at vi ikke skårer, altså vi skårer ikke. Ja. Spillebyttene, er det litt på grunn av tirsdagen? Nei, altså det var nok både og, altså det siste var på grunn av tirsdagen, men vi velger jo liksom at kantspillere og bekker er de som har fått kjørt seg mest, og så begynte de å krosse for mye høyre mot venstre, og vi var slitne, så det handlet nok litt om at både Sander og Moe og begge bekker, vi ville ha mer trøkk på begge sidene. Vi så at det, Ola Solbakken får jo et par skikkelige, men så var jo Fredrik uheldig den andre veien. Andre? Ja. Jeg trodde vi kom inn i sånn kvitt eller dobbelt med, så vi skulle gå opp i olympiske leker. I åpningen der, når Spania har vel 150 passninger før Norge har 10 vellykka passninger, hva er liksom forklaringen til at det blir så tungt? Nei, de spiller jo banen tilbake hele tiden da de kommer opp da, altså, ikke sant? Så det liksom, så blir det liksom en så du kan liksom ikke sprinte opp så langt, ikke sant? For da spiller de bare bak våre indre løpere, og så gikk vi opp i 4-4-2 høyt noen ganger, og da spilte de jo der, og så spilte de ut oss et par ganger liksom, og så fikk vi jo tak i ballen 4 ganger, tror jeg, 2 innkast, og Moe og en, og så gir vi bort det med en gang, og da ble det liksom litt tung start, men samtidig så skaper de jo ingenting da, og så får de det målet. På det målet spiller de jo Norge nesten inn i mål, ja. Blir man liksom for defensiv, eller? Nei, altså det skjer jo, altså det er jo ikke noe å... Det er jo godt spill av dem også, noen ganger så må du, og de spiller og spiller, og dette er de jo gode på, men og vi får ikke blokkert skudd da, det er jo et skudd som er deflection, det er nesten et hockeymål. Du har jo vært inne tidligere på at Norge nesten ikke slipper inn sjanser før 60 minutter, og så rakner det jo litt her i dag. Ja, det er litt annerledes i dag, føler jeg, altså, for at vi, altså, det er klart at 2-0-målet, da er det vel gått i, jeg vet ikke hva det har gått i, noen 80 eller noe sånt. Og da er det slutt, altså da er det ikke noe mer på tanken, altså det er det ikke, hverken og mentalt, og ikke sant, da er det, så det er jo unødvendig egentlig å slippe inn det tredje, for da spiller jo, da er det egentlig bare å la dem spille, og så må vi gå hjem med 2-0 i stedet for 3-0. Du sier Aursnes kanskje får sitt gjennombrudd her i dag, kan du utdype liksom litt hva han bringer inn i laget i en sånn kamp som han gjør i dag? Nei, det var det vi ville da, at vi ville ha tre på midten som, altså, no, som regel så har jo Norge hatt en som
som skal løpe inn i boks og skal være kriger og på en måte være en slags indreløper som, som understøtter spissen da, i større grad kanskje. Og i dag så valgte vi tre sentrale som, som alle er trygge med ballen for at, nettopp for at vi skal orke da, og kunne holde i ballen sånn at det ikke blir. Og det som var gledelig var at Fredrik bidro til å i stor grad til å være konstruktiv med ballen fremover. Altså han smarte løsninger og... Ja, han var kunne jo ha krydret kampen med en volley, ikke sant? Så, men det jo, vi har jo en kjempeoppgave nå, liksom. Altså, det var jo ikke sånn at vi ikke hadde tenkt at vi kunne tape mot Spania borte. Men nå, nå skal vi jo reise, og vi skal på en måte hente spillere opp både fysisk og mentalt, liksom. For det, kampen i Gorgia er jo med respekt å melde for alle den viktigste kampen av de to her. Men vi følte at vi hadde så bra treningsuke at vi ville kaste alt inn i den kampen her også. Og gutta sitter jo med en sånn blanding av fortvilelse, men også, men tror jeg da, da de får tenkt seg om en innerst inn, en slags følelse av at, at vi spilte faktisk med i lange, lange perioder. Det, og det må vi jo prøve å ta med som noe positivt. All right, tusen takk. Tusen takk til tolken. Thank you.